Idag skal det smelle. Endelig så har jeg fått en ny event på FIFA. Det er da snakk om Fit Birthday. 12 år med FIFA Ultimate Team. Det feirer selvfølgelig. Yes, vi kjører på. Hei. Spillere her da, så vi ser for eksempel at vi har en Lucas Moura, Sané, Thiago, Vardy, Mendy. Selvfølgelig så får vi jo især kortet da, med oppgradert skill moves og weak foot. Eller selvfølgelig en episode av Road to Glory. Vi har kommet til 15. episode faktisk. Det Vi er i mars. Hvis dere har lyst til å se mer, så ja, setter veldig stor pris på en like, en kommentar, en... ja, kanskje dere som ikke har abonnert også. Jeg ser at det er ganske mange av dere som fortsatt har mulighet til å trykke på en-knappen her. Så gjerne, gjør det. Ellers så tenker vi... ja, vi kan se på nye contentet, så får vi åpne noen pakker. I dag skal jeg pakke noe sykt, jeg bare vet det. Så yes da, kommer vi inn på spillet i dag da. Vil du helst se loading screen litt da, sånn vi kan... ja, hei hei. Ja, det var jo lenge. Vi har selvfølgelig noen ganske så interessante kort da. Den Thiago der med Pfizer 5 star. Vi har da ganske så bra kort der i Vardy. Interessant også med Sané, Perisic, Lucas og selvfølgelig Mendy som en maskin. Så alle disse her kortene er jo egentlig veldig gode da. Men sammenlignet med i fjor så er det jo kanskje litt dårligere. Det har vært helt sjukt å backe en av de. Så altså, vi har ganske mange forsøk nå i swaps og... flere SPC har gjort. Daglig SPC gir en megapakke. Ikke så veldig bra det egentlig. Hunter Arb, ja, brukbar objektiv der også. Det er ikke så vanskelig å få tak i nitrate kort, men det blir nok å putte inn i den nye SPC, for at kortet er jo ikke så veldig brukelig egentlig. Vi har også en ny season. Jeg kan vise dere kjapt spillere da. Vi har da noen interessante. Det er jo en Martins der. 3-star, 4-star. Ja, nei. Hvem er best her egentlig? Gomez er jo interessant da. Smidighet med balansen, den er på topp. Ja, så den her den siste da. Jeg vet ikke veldig hva jeg skal gå for. Vi får ta det etter hvert vi. Så jeg slår Mela første. Ja, det er ikke veldig bra kortet egentlig. Ja, ikke dette her, så ja. Kan siste da. Andreva. SDM kanskje? Kanskje. Altså, jeg kommer uansett ikke spille til level 30. Det har jeg heller ikke gjort på de fire andre sesongene så langt. Så S, tenker vi kan gå innom SPC'a, så det har jo kommet på den polodisken da, så jeg kan sjekke statsa. Så det er 5-star skill moves, men det er 3-star weak da. Ja, altså, nei, ikke gjør dette kortet. Det er jo ikke vits å... det er jo egentlig ikke vits å gjøre det. Det er 82-85. Det er jo egentlig ikke så ille, men det kommer det til å komme... ja, 11 andre sånne SPC'er gjør det ikke, tror jeg i hvert fall. Ja, så har vi selvfølgelig en daglig greie her da, men jeg tenkte vi skulle se på swaps da, for at jeg har gjort noen i hvert fall. Allerede åpnet 25x82, så misset jeg en token fra forrige season. Nye swaps, det kommer sikkert snart på mandag eller noe. Jeg lurer litt på hva jeg skal gjøre da, for at jeg mangler en token, så egentlig så var planen å gjøre alle pakkene, pluss en base icon. Nå mangler en, så jeg vet ikke, kanskje jeg bare skal gjøre deko, for at base icon, deko, han kan jo putte inn en SPC da, altså, ellers er det ikke kort, ja, det får egentlig en bedre base icon enn Prime Icon Moments deko, liksom. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre der, men uansett så tenker jeg å fullføre den her da. Der er jeg spent. Der kan det være mye bra. Jeg har fått troa på kanskje ett av de nye kortene da. Jeg vurderer nesten å vente til de andre også kommer ut, men ja, det første laget er jo helt greit også. Jeg tipper nok det andre ikke blir så særlig bedre egentlig, så da bare åpner jeg alt nå. Det kommer jo sikkert flere SPC i løpet av uka, så da blir kanskje en video når neste lag kommer ut også. Så det er jo fredag neste uke da. Ja, skal jeg spille weekly? Nei. Forresten, jeg tror jeg trenger en ny sånn der badge oppe i venstre her. Nå så er det Tyskland da. Jeg vet ikke hva jeg har for før da. Jeg har brukt en Milan før, men den har jeg brukt ganske lenge. Og selvfølgelig Norge da. Så hvis dere har sånt, hva norsk ordet? Emblem? Ja, det står jo der da. Jeg tar imot alle forslag altså, for at jeg trenger noe nytt. Så jeg skriver i kommentarfeltet. Det er med kommentarer med flest likes. Det er meg. Det er veldig gitt. Ellers, før jeg åpner pakka, det må nesten sjekke spilleprisen, altså, for at jeg tror faktisk det er noen muligheter til å tjene coins. Altså, det er mange interessante her. Jeg føler at Simon, Zambia, kanskje en Perisic, Hermoso, til og med en Wang Hee-chan, altså, de priserne er interessante også, men jeg vet ikke helt først Lightning Rounds, for at jeg tror nok jeg kommer til å gi et masse Lightning Rounds. Jeg så jo 125 pakka hadde kommet ut, så jeg tror disse priserne kan synke enda mer også. Før nye laget kommer, så tror jeg folk skal investere nok i Simon, for at ja, jeg tror han kommer til å stige litt, men jeg må finne laveste prisen da. Ellers, på grunn av andre SPC'er som har gått ut nå, så jeg fodder litt på vei ned, altså, for at det, ja, den gaveposen og den 85x5 greia, for så vidt også den 83x10, ja, de gikk ut, disse her da, Icon SPC'ene, hvis ikke jeg
ja, for noen nye jeg kan spise med en gang da, så for i folder kan være ganske greit å kjøpe, ja, når disse er utløpt da. Så content til EA, det er, ja, dere får egentlig bare se om dere investerer noe high-rate folder, eller så er det veldig lurt å plukke opp noen, ja, spillere før det nye laget kommer da, så sånn som What If-kort da, altså de fleste, ja, økte ganske mye pris der. Men det skal vi åpne bakene da, hohoi. Det kan bli interessant altså, 45 på bakke, den her, blanda sjeldne spillere da, 25, 83 pluss, 5 ganger 85, og 10, 83 pluss, altså, jeg burde få et av nye kort da. I hvert fall en av de her tre pakkene da. Så jeg sier, come on. Altså, typisk hvis packlucken er senket, så det er ekstremt lavt akkurat nå. Men vi får satse på det beste. Kan det være noe nydelig første pakke? Nei, det var ingenting det. Åh, nei. Milik. Yes, vi kjører den her da. Oi. Jeg vet ikke verdien på den her da. Det var en SPC, men som sagt, altså det... Ja. Packlucken er senket, så det er ekstremt mye da. For ikke en board engang. Ja, det var jo en fin pakke. Ok, jeg har en ganske dårlig følelse over de siste pakkene nå, men vi kjører 45K først. Please da. Ikke. Ja. Tre pakker. Ikke en eneste board. Yes, vi kjører på med, ja, vi tar den her først og tenker. 10 sjeldne spillere på 83 pluss. Kom igjen. Vær så still da. Det må være walkout i hvert fall. Hvis ikke walkout, ass. Yes, come on. Inform, hva er Team of the Week denne uka? Det er sikkert 1.84. Ok, det kan fortsatt være mye bak her da. Det kan være en MAP, det kan være en Neymar. Det kan være egentlig ganske så mye da. Men Inform det tar jo, for at prisen på de er ganske høye da. Come on! Nei! Vi får Handanovic, 88. Ellers så er det ganske mye dårlig her da. Ok, den pakken er dårlig. Prisen på disse her da. Ja, det har sunket litt nå, men... Alt er greit å ha en inform i klubben, som jeg kjøyta. Hva kjører du her da? Nesten resert spillet. Ok, vi resert spillet. Altså, nå har jeg åpnet 4 pakker. Og det har ikke vært noe tegn til backlug. Ja, da gjør vi et nytt forsøk da. Ok, det er 2 pakker. 5 ganger 85 og 25 ganger 83. Vi spør hver ett av de nye kortene da. Kom an da. Gi meg en. En av de. Vi kjører første. Kom an da. Skal få der walkout. Yes. Hva er det der da? Portugisisk? Nei. Vi får Bruno, 87. Det er 5 ganger 85 pluss. Altså, 87-rate da, det er ikke bra det som høyest rate da. Det sier det ingenting bak her. Jesus Christ, det er så dårlig. Portugisiske flagget da, tenkte Ronaldo, ass. Det er ikke bare 3 walkouts som er portugisiske. Vi har Bernardo Silva, Bruno Fernandes og Ronaldo. Hvis ikke er noe spesialkort du gjør her. Ok. Packlucken er så... Dritt, altså, jeg har ikke packluck. Come on, da. Nå åpner den her, da. Please, bare vær et spesialkort. Come on. Nei, det er inform. Belgisk, hva er det? Spiss. Oi, er ikke det ganske bra, da? Mertens. 86 rate, da. Den er ikke så dum. Jeg kan ikke selge noe av det her, da, men... Ja, det er greit det. Oi. Ok, det kan være mye bak her. Det kan være veldig mye bak her. Jeg vet ikke om dette her kommer foran et av de nye kortene. Det er noe med quicksell-verdi og alt det der, men... Kom an da, være Neymar eller Mbappé eller noe. Yes, vi får Simon! Vi får... noe av det... Jeg må si meg litt skuffet, ass. Det er ikke den beste pakken. Dette er et solidt kort, da. Så får vi jo en tidlig inform, da har vi litt fodder. Men, kunne ikke bare vært noe bra. Så får vi ingen god duplikket heller.